Marit. Yes. Du begynner å bli klar for konkurranse I hvert fall. Ja, nå det jo 2 måneder til første konkurranse, cirka. Mm. Og jeg har jo vært på diet siden januar. Jeg trodde jo du skulle debutere nå, men ja, du skal jo på en måte debutere I Body Fitness. Ja. Men du har konkurrert tidligere. Ja, jeg konkurrerte for 3 år siden I bikini. Mm. Så jeg føler jo på en måte at jeg skal debutere egentlig, for at jeg skal jo stille I ny klasse. Så det jo, jeg føler på en måte at jeg gjør alt på nytt da, kan du si. Kroppen ser vel litt annerledes ut nå enn jeg gjorde den gangen ja, også. Det har jo litt mer muskler. ja, det har skjedd mye på 3 år, det har det. Så jeg har liksom hatt, jeg har brukt de 3 årene nå veldig godt på å bygge mye muskler og egentlig så hadde ikke jeg noen sånn klare tanker om at jeg skulle gjøre det igjen og stille på nytt. Men for 2 år siden så flyttet jeg til Tønsberg fra Valdres da. Det Valdres? Jeg prøvde å plassere dialekten, men jeg klarte ikke helt. Nei, jeg har jo bodd I Valdres, jeg fra Valdres. Og der det jo ikke noe fitnessmiljø I det hele tatt. Jeg var vel den eneste som drev med fitness I Valdres. Så da føler en seg jo litt alene, ikke sant? Har ikke det støtteapparatet rundt seg. Og så bestemte jeg meg for å flytte for 2 år siden. Da flyttet jeg hit til Tønsberg, og så begynte jeg å trene her på Mekka. Og her det jo veldig fitnessmiljø, og folk veldig opptatt av det da. Mm. Begynte å trene her, fikk hjelp med treningen, og det begynte å skje ting da. Så de siste 2 årene så har det egentlig skjedd veldig mye. Og da var da jeg på en måte bestemte meg for cirka 1 år siden at nei, søren hell, jeg prøver, og så skal jeg stille I body. Mm. Har alltid body fitness vært et ønske på en måte, eller? Det har nok alltid på en måte liksom vært en tanke egentlig, fordi at hvis den skal gå helt tilbake når jeg begynte å bli interessert I fitness og sånn, mm. Det var I 2018 tror jeg det var. Så reiste jeg jo på et uttak, og der fikk jeg jo høre at jeg burde stille I body. Og så syntes jeg det var litt, jeg tenkte sånn, uff nei, jeg ikke bra nok for body. Og jeg synes, da tenkte jeg at bikini var liksom mer min greie. Mm. Så jeg kjørte jo på med bikini, og jeg var nok litt, jeg husker jeg fikk tilbakemelding på det da for 3 år siden, at jeg var egentlig litt for stor til å være I bikini. Oh, ja. Ja. Og så var jeg kanskje litt for liten til å være I body, så jeg var en litt sånn mellomting da. Mm. Så jeg var liksom sånn, hvis jeg skal stille igjen, da skal jeg gjøre det skikkelig. Jeg skal stille I body, og jeg skal føle at jeg klar for å stille I den klassen da. Ja. Ja. Så bikini har ikke vært, det ikke tenkt at det ikke aktuelt på en måte Nei. For meg. Ja, for når jeg ser på deg, da tenker jeg body fitness, det liksom... Mm, mm. Ikke noe bikini her, nei, det hadde ikke gått I det hele tatt. Og jeg veldig glad I å på en måte, jeg liker å trene, jeg trener ganske tungt og liker å på en måte pushe. Det har jeg sett på Instagram-videoene dine. Ja, jeg liker liksom å pushe meg selv skikkelig, og jeg kunne ikke gjort det hvis jeg skulle stilt I bikini. Eller hvis jeg på en måte skulle ikke valgt body fitness da. Mm. Så det liksom sånn, det litt sånn jeg som person med, at jeg tenker på, liksom, jeg liker å pushe meg selv hardt på trening, og jeg liker å bygge, jeg vil bli stor på en måte. Mm. Jeg tenker sånn, jeg vil jo bare bli større og større. Mm. Og da det jo klart, da bikini jo ikke en gren for meg da. Nei. Så... Gymbros podcast en stolt samarbetspartner med Gymgrossisten som en av de ledande aktörerna inom för kosttillskott och träningsprodukter. Med koden Gymbros får du nå 15% rabatt på ordinär pris på hela sortimentet I både Norge och Sverige. Alltså med koden Gymbros får du nå 15% rabatt på både gymgrossisten.no och gymgrossisten.se. Det att du flyttade var det just på grund av träningen för att komma till ett bättre träningsmiljö eller var det andra grunder också? Det var egentligen flera grunder men det var
først og fremst for at jeg hadde lyst på en forandring. Jeg trengte å komme meg litt ut, ikke sant? Valdres, det jo ganske liten plass, og alle kjenner alle, og du... Jeg trengte en forandring, og jeg trengte liksom å se andre folk og bare flytte litt på meg, da. Så det var egentlig litt tilfeldig at det var Tønsberg. Det var liksom, jeg var litt åpen for det meste, ikke sant? Mm. Men så ble det Tønsberg, og da kjente jeg ingen her. Så jeg startet litt sånn på nytt, og begynte å trene. Men etter jeg begynte å trene på Mekka, så var det sånn, jeg måtte bare bestemme meg for at jeg må være litt sånn ja-person, og jeg må være med på ting, og jeg må liksom være åpen og bli kjent med folk, da. Mm. Så jeg har jo fått et veldig fint nettverk, takket være at jeg har begynt å trene her, for det et veldig bra miljø, da. Mm. Mm. Ja, så. Det jeg tenkte på også, vi snakket jo litt før vi startet intervjuet i stad, så sa du selv at formen din var kanskje ikke den beste da sist du konkurrerte. Nei. Og det jeg tenker da, når du da kommer fra som et litet sted da, der du mer eller mindre den eneste som holder på, da tenker jeg, når du da var på prep og begynte å bli klar for konkurranse da, du må jo ha liksom vært dritbra der da i forhold til mange andre som trente på en måte. Ja, ja. Og at det på en måte vanskelig da å se at, ok, jeg bra i dette selskapet her, men når man da kommer til konkurranse, så ikke det godt nok, på en måte. Nei, så jeg tror kanskje jeg fikk nesten litt sånn, litt sjokk over fordi at jeg var jo, han føler seg jo så typ som den mest trente personen, ikke sant, på treningssenteret der, og alle sier, å du så bra form, og du så bra trent, og så kommer det til stykket, og så kommer jeg på konkurranse, og bare sånn, nei, jeg er egentlig ikke det. Så it's a wake up, ja, på en måte. Ja, men faktisk. Så jeg har jo gitt veldig sånn klar beskjed om at hvis jeg ikke kommer i form, så skal jeg ikke på den scenen. Men Silje da, som coachen min, hun mener at jeg i rute, og hun er veldig klar på det, at hun har troet på at jeg kommer til å komme i bra form, og og jeg gjør liksom mot all formodning, hvis jeg ikke skal gjøre det, så er jeg jo veldig tydelig på at da sender vi ikke det på den scenen nå til høsten, men da kan du vente. Ja. Men per dags dato så er jeg i rute, og hun sier at hun tror at det skal bli bra, da. Ja, det tviler jeg ikke på i det hele tatt. Nei, jeg håper det. Nei, vel, da poenget mitt var bare just det at jeg tror det er mye enklere, eller hva skal man si, just når du kommer opp fra et sted der du er den eneste, da er det vanskelig på en måte å sammenligne seg, på en måte. For du er bra der allerede, men du er liksom ikke sammen med andre som er i samme sitt som deg. Nei, men det er akkurat det. Mm. Også, det er litt med at Silje bor i Sandefjord, jeg bor i Tønsberg, det er ikke langt unna. Jeg får jo møtt henne så ofte jeg vil. Da jeg bodde i Valdres, så var det jo, jeg reiste jo på nesten hvor teamsamling hver søndag. Og det nesten 3 timer med bil en vei. Inn til Oslo, eller? Ja. Så det var fryktelig slitsomt. Og da åt jeg jo veldig lite, men jeg visste ikke bedre, ikke sant? Jeg bare gjorde det jeg fikk beskjed om. Første gangen er jo første gangen også, ikke sant? Man vet ikke hva man nei. Vet. Så det er veldig deilig å ha den erfaringen med seg, da. At jeg har vært gjennom det før. Jeg har stått på en scene før. Og føler meg mye mer forberedt, og har et mye bedre støtteapparat rundt meg, da. Denne gangen her. Ja. Og litt sånn oppi huet med at jeg føler at jeg er litt mer mentalt forberedt denne gangen enn sist gang med, da. Ja. Jeg vet akkurat hva du mener det. Ja. Jeg husker selv første gangen du... Jeg har ingen aning om noen ting, nei, ikke sant? Ikke man bare, du hører på andre, ikke sant? Mm. Men man må liksom oppleve det selv på en måte. Det er akkurat det. Så, jeg er helt sikker på at vi kommer få se noe helt annet denne gangen. Ja, jeg tror det. Jeg håper det. Og det som jeg synes er veldig gøy å se, det er... ikke for å si noe vondt om noen andre, men mange føler jeg stille, kanskje. I bodyfitness, bare for at de har lyst til å stille i bodyfitness, men som passer egentlig inn i klassen, ikke sant? Men når jeg ser på deg, da tenker jeg bodyfitness.
Ja, for det har jeg med sett at nå har jeg sett på en del konkurranser de siste årene, og jeg har jo tenkt det samme, at det mange som kanskje burde være i bikini, som stille i body. Og så jeg har vært veldig sånn, hvis jeg skal stille i body, så skal jeg være body. Ja. Det skal ikke være noe sånn at folk tenker at kanskje du i feil klasse. Det har jeg ikke lyst til i det hele tatt. Så jeg håper jo at det blir altså det ser ut som det skal være litt flere som skal stille nå til høsten enn det var i vår. Så jeg håper jo at det blir at vi blir en del da. Ja. Det hadde jo vært gøy. Ja. Ja, at det faktisk blir noen i klassen, ikke sant? Ja. Jeg helt enig. Men ja. Jeg tror det skal mye til at det blir mindre enn det var i våre, ja, for det var jo helt ekstremt. Ja, for da var det jo bare 4 jenter i body, så det var jo nesten ingen. Ole, du sa i stedet du har vært på prep nå siden januar. Ja. Det begynner å bli en stund, og det hvor mange uker igjen? 10, 11? 12? Ja, rundt 10 vekker. Eller hvis jeg skal, når jeg har tenkt å stille, mest sannsynlig så kommer jeg til å stille i Sverige, West Coast først. Og det er jo bare 8 uker til. Ja. Så altså, det går jo veldig fort. Men jeg har jo vært på prep i 7 måneder. Det er lenge. Du har gått ned 15 kilo, jeg har gått ned, ja, jeg har gått ned 15 kilo. Så jeg hadde jo en del å ta av. Ja. Jeg hadde det. Men har det gått veldig rolig? Gradvis. Veldig rolig. Og det var det som var planen med. At veldig sånn slow and steady vektnedgang. Sånn at det ikke skulle gå ned 15 kilo på 4 måneder, det hadde vært helt jævlig. Det hadde faktisk vært helt jævlig. Ja, så jeg er veldig glad for at vi startet så tidlig. Og der tror jeg liksom forskjellig hvor folk liker da. Noen synes jo det helt forferdelig å være på diet i 10 måneder. Men jeg, frem til nå, så har jeg synes det har vært kjempeordentlig. Det høres helt forferdelig ut. Ja, men jeg har egentlig ikke hatt noe... Jeg synes det faktisk har vært veldig ordentlig. Det egentlig nå, de siste vekene, jeg har kjent litt på at nei, nå begynner jeg å bli litt sulten, men jeg har ikke på en måte hatt noe problem i det hele tatt, hele veien. Og etter påske, så la Silje inn et frimåltid. En gang i uka, for da hadde jeg respondert veldig bra på dieten, og så etter påske så sa hun at nå kan du få et frimåltid, det er bra for deg, det er bra for hodet ditt, at du får spist akkurat det du vil et måltid. Så da gjorde vi det noen uker, at jeg fikk et frimåltid en gang i veka, det var gjerne på lørdagen eller noe. Og så gikk vi til annenhver veke, og nå har vi kuttet det ut. Ja. Men er du enig i at bare det å ha det frimåltidet, og at uka går mye enklere da, for da har du på en måte det å glede deg til? Ja, men absolutt, for det, altså når jeg brukte seriøst hele veka på å tenke på det frimåltidet, og bare tenke... Man planlegger, ikke sant? Og vi planla, ja. Jeg planla som bedre rakkeren, og bare sånn, hvor er det jeg skal velge å ete på lørdagen, det frimåltidet? Hvor mye klarer jeg faktisk å spise? Ja, jeg måtte jo begrense meg litt da, jeg kunne jo ikke bare... Ja, det var ikke liksom så mye du ville, utan det var et måltid. Nei, for da tror jeg hadde sikkert klart å ete, jeg vet ikke, søren, 5000 kalorier hvis jeg ville. Det er ikke stopp. Nei, da var det ikke sant, så jeg måtte jo være liksom... tenke litt fornuftig. Men i starten så var jeg litt sånn, å herregud, det kan ikke skje helt ut. Så da lagde jeg sånn proteinpannekake og bare sånn supersunne ting. Og Silje syntes jo det var veldig snart at jeg ville ha noe sunt til frimåltidet. Så etter kort så kutta jeg ut med det da, og åt bare egentlig det jeg ville. Men det jeg savnet aller mest, det er faktisk brødskive med pålegg. Så jeg og Dag Erik, vi åt jo brødskive med pålegg på 17. mai. Ikke sant? Ja, det var det vi hadde lyst på. Da fikk jeg jo et frimåltid, det kunne jo ete akkurat det jeg ville, men jeg ville ha brødskive med digg pålegg, liksom. Det er så mange som savner det. Ja. Det samme her, det er liksom brødskive med brunost, eller brødskive med gulost. Ja! Det er det eneste jeg har lyst på. Å, herregud, det er så gøtt. Mm-hmm. Ja. Så det har gjort meg veldig egentlig, at jeg har hatt det frimåltidet en gang i uka. Det var nok veldig bra for hodet mitt. Og bare, Jeg har, som du sikkert har hørt på podcasten, jeg har jo alltid hatt, jeg har kjørt spisedager da, ikke sant? Ja. Det har jo hele preppen.
Mange mener det at man får med seg utsug av det, men jeg, bare det å ha den dagen å glede seg til. Ja, så du hadde altså en hel spisedag? Ja, ja, jeg spiser det jeg har lyst på gjennom hele dagen. Ja. Jeg så redd for at hvis jeg skulle hatt en spisedag, at jeg hadde på en måte kanskje ødelagt mye, for da jeg redd for at jeg hadde gått... Ja, det jo ikke fallet, holdt jeg på å si. Nei. For meg funker det, så, så jeg synes liksom... Ja. Men hvor mye kalorier hadde du fått I det da, liksom, på en spisedag? Jeg teller... I mange, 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 mange år siden så begynte jeg å telle, og når det nærmet seg sånn ettermiddag, så var jeg oppe I nesten 10 000 år. Ja, ikke sant? Ja. Så, Men jeg prater med folk som... liksom, på jobb da. Der, han får jo litt kommentarer når han alltid har med seg matboks på jobb. Og da det jo, da har jo vært mye prat om mat, kan man si. Mat og kropp. og jeg må jo bare svare på det spørsmålet jeg får, men der det sånn, jeg sier til folk bare sånn, jeg tror jeg lett kunne ete 10 000 kalorier I løpet av en dag. Og folk bare sånn, hæ, du klar over hvor mye det liksom? Men jeg bare, det tror jeg lett kunne klart. Ja, på prep så når du begynner å bli ordentlig sulten, og du har vært på prep en stund, da det ikke noe problem. Nei. Det null stress. Ja, sant, og altså, det jo... For kroppen har jo ikke de normale metthets- og sultsignalene, ikke sant? Ja, ja. Alt jo på overdrive. Ja, men og det med noe som jeg har pratet mye med Silje om, den tiden etter konkurranse. Fordi at det med var en ting som, som kom som et sjokk for meg. Som sikkert veldig mange kan kjenne seg igjen I da. At bare sånn, shit, jeg blir jo aldri mett. Jeg kan bare ete og ete og ete og ete. Så jeg fikk jo, jeg åt jo veldig mye mat sist gang og gikk jo opp masse kilo på kort tid. Og det var bare ikke bra I det hele tatt. Og dermed jeg så glad for at jeg bor her nå og har det støtteapparatet rundt meg som på en måte, jeg har vært veldig klar på det at etter konkurranse, jeg ikke ferdig med dieten etter konkurranse. Jeg må bare være, fortsatt være flink etterpå. Bare for å ikke ødelegge det mentale oppi der da. Mm. For det den... Det en jævla vanskelig tid det der. Mm. Og jeg tror kanskje det kan være litt vanskeligere for jenter, just med... Ja. Ja, jeg vet ikke. Ja, ja, men jeg tror det med at det liksom sånn, vi bryr oss så mye om å komme veg. Altså, veldig mange jenter bryr seg veldig mye om at bare sånn, shit, nå jeg over 70-75 kilo, og det mye. Men hvis du har bygget på det mye muskler, så ikke 75 kilo mye. Vekt har jo ingenting å si. Det har jo ikke det. Og dermed har jeg vært litt flinkere på å liksom drite litt I den vekta, og bare fokusere på progresjon på trening. Og, du ser jo også de forandringene du har gjort I fysikken din, ikke sant? Ja, ikke sant? Og jeg hadde jo ikke hatt de resultatene nå hvis ikke jeg hadde pushet vekta og pushet meg hardt på trening. Og hvis jeg skal pushe meg hardt på trening og ha de treningsøktene jeg har hatt, så har jeg måttet ete så mye mat som jeg har etet. Så det henger jo sammen. Og det jo det som, når jeg ferdig nå, så jeg veldig klar på at vi skal sette oss nytt mål, og jeg vil jo bare bli enda bedre, ikke sant? Så jeg må jo bare finne meg I at jeg må pushe vekta, liksom. Og kanskje kjenne til å føle at det litt ukomfortabelt, men resultatet vil jo bli veldig bra, forhåpentligvis da, neste gang igjen. Det jo som vi har snakket mye om, det jo mellom konkurransen som... Som forbedringene skjer, det jo ikke noe på prep. Nei, det akkurat det. Det blir jo ikke bedre da. Nei, det akkurat det. Så, ja, nei, jeg gleder meg jo. Jeg synes jo det veldig, veldig ålrett å sette seg mål. Jeg elsker å sette meg litt høye mål, og ha noe konkret å jobbe mot. Og... Ja, det jo det jeg har lyst til å gjøre når jeg ferdig nå, for nå dette målet mitt, og så når jeg ferdig med det, så må jeg sette meg et nytt mål, og så alltid på en måte hige etter å bli bedre, da. Det synes jeg gøy. Hvor gammel du? 27. Ja. Har du god tid foran meg, da? Ja, jeg har jo for så vidt det. Men eller har du noen sånn, hva skal jeg si, hemmelige langtidsmål, at faen, det har jeg lyst til å klare en dag? Jeg har jo lekt litt med tanken på noen enkelte ting, men jeg synes det litt skummelt å si høyt. Bare si det høyt. Nei, men altså,
jeg og Silje har pratet litt på hvor planen skal bli videre. Og det hadde jo vært litt morsomt å satsa litt ordentlig da, for at ja, jeg har jo på en måte fått litt bekreftelse underveis I den prosessen her at jeg har på en måte noe på en scene å gjøre, og hvis jeg fortsetter å gjøre den gode jobben som jeg har gjort nå de siste to årene og fortsetter å pushe hardt, så kan jeg komme langt hvis jeg vil, men da må jeg ville det. Og det en stor del inni meg som vil. Mm. Ja, det jo veldig mye I denne sporten sitter jo I hodet seg. Ja. Selvfølgelig, det hjelper jo å ha litt god genetikk og linjene på plass på en måte, men mesteparten sitter jo I hodet. Det akkurat det, mesteparten sitter I hodet, men det egentlig derfor jeg synes det så morsomt å drive med dette her, fordi det så mye mentalt. Og det liksom, ja, det egentlig derfor jeg på en måte har lyst å gjøre det igjen og igjen, fordi at det en sånn mental prosess som bare sånn, du får testet deg selv skikkelig, du får gått ut av komfortzonen, jeg lærer veldig mye om meg selv og min egen psyke. Og det synes jeg veldig, veldig spennende egentlig. Ja. Det sånn, vi klarer mye mer enn det vi tror, og ja, det sånn, jeg veldig sånn, hvis Silje hadde sagt et grus til middag I dag, så hadde jeg sikkert gjort det, for at jeg bare sånn, jeg gjør det jeg får beskjed om, og så må jeg bare stole på prosessen, at det blir bra til slutt, liksom. Mm. Nå det med å være på prep, det som helt greit. Selvfølgelig du sulten, ja, men det liksom null stress. Ja, egentlig så synes jeg null stress, for at jeg et egentlig det samme nå som jeg gjør hele året. Bare et mindre. Jeg et kylling og ris hele året. Og jeg blir aldri lei. Jeg blir seriøst aldri lei. Jeg gleder meg til kort måltid, og bare synes det helt herlig. Ja. Så nei, det er egentlig null stress, faktisk. Enn så lenge. har du på en måte alltid hatt coach, eller det relativt nytt nå med Silje? Nei, jeg har hatt coach litt sånn av og på I 6-7 år. Ja, ok. Ja, litt forskjellige coacher og sånt. Ja. For det begynte jo med at jeg har vært veldig glad I å trene styrke. Jeg begynte å trene styrke da jeg var 14-15 år. Ja, og jeg har liksom alltid vært veldig glad I å trene tungt og liksom ta nye PR. Så jeg var egentlig ganske sterk allerede som 18-åring, egentlig. For 7 år siden så var sånn, jeg trente mye, og jeg følte meg på en måte ganske sterk egentlig, men jeg følte jeg hadde ingen resultat. Jeg kunne ingenting om mat. Så da bare tok jeg kontakt med en coach, og så fikk jeg hjelp med maten og treningen, at det ble litt mer strukturert. Og så på 3 måneder så hadde jeg da klart å gått ned 12 kilo, og fikk resultat veldig fort, og det å følge en plan, treningsplan, en matplan, det var sånn, det synes det var så morsomt. Så da begynte jeg å tenke på, ok, nå vil jeg på en måte ta det et steg videre. Og det var da jeg begynte å tenke på fitness da. Og det var I 2018. Mm. Og så kom jo covid, og så var jeg på en prep, og så måtte jeg gå av, for det ble avlyst og slik. Og så I 2021 så gjennomførte jeg første konkurranse, og da hadde jo jeg tenkt på det I 3 år. Mm. Har du holdt på med noen andre idretter tidligere? Jeg har spilt fotball. Og jeg spilte fotball til jeg var rundt 14 år da, 14-15 år, og det var da jeg begynte med styrketrening. Ja, så jeg har vært veldig glad I å trene styrke. Jeg synes det veldig morsomt å være sterk. Ja, men det gir meg veldig masse. Ja. Styrkeløft eller noe sånt, har aldri vært på tankene der. Ja, altså. Bare for moros skyld, liksom. Ja, og det har folk sagt til meg. Jeg ble sånn, fader, du burde konkurrere I styrke. Og jeg har nok ikke tenkt så mye på det, fordi at jeg veldig redd for å skade meg.
Det har skjedd et par ganger der jeg har tatt markløft på trening, og så har jeg ødelagt ryggen min. Det var en gang jeg ble hentet med ambulanse på treningssenteret, fordi at, ja, fordi at jeg... Så, hva skjedde? Nei, jeg var redd, jeg hadde fått en prolaps, men jeg tok markløft, og så var det et eller annet som skjedde i ryggen min når jeg løftet opp. Jeg hadde nok ikke varme opp gøtt nok, ikke sant? Så da var det et eller annet som skjedde i ryggen min. Jeg klarte ikke sitte, jeg klarte ikke stå, jeg klarte ingenting. Det var helt forferdelig. Så da ringte jeg ambulansen, så fikk jeg morfin, og så ble jeg sendt til sykehuset. Og så, ja, så skulle det... Er jeg på gym, eller? Nei, ikke her. Dette var da jeg faktisk bodde på Lillehammer. Jeg studerte på Lillehammer i 3 år. Og da skjedde det. Og da var det vel noen uker der jeg måtte ta det litt rolig, så jeg bare er sånn... dritredd for å skade meg. Ja. Så jeg pushet ikke sånn. Før var jeg veldig sånn, åh, jeg skal klare PR og en rep og maks, ikke sant? Men det har ikke jeg gjort på snart 3 år. Jeg har ikke prøvd å ta maks i markløft og knebøy og benkpress og sånne ting. Jeg har vært veldig sånn kjørt mellom 5 og 10 reps da. I denne sporten så har du ingenting å si, det er ingen som ser på scenen. Nei, det er akkurat det. Hvor mye du løfter, ikke sant? Nei, det er ingen som bryr seg om det i det hele tatt. Så det er bare sånn for min egen del at jeg synes det er morsomt å trene tungt. Da. Men nå har ikke jeg trent knebøy på over 1,5 år. Og ikke benkpress som jeg kuttet ut, for det er jo ikke noe han... Det er mange andre øvelser du kan gjøre i stedet for benkpress. Det er jo ikke... For muskelbygging er jo ikke det en nødvendig øvelse. Ikke sant. Og knebøy kutta ut fordi at jeg fikk begynte å få vondt i ryggen. Jeg begynte å slite mye mer vondt i ryggen etter jul. Og da bestemte vi oss for å kutte ut knebøy. Det har blitt bedre? Ja, det har vært det bedre. Så nå kjører jeg hack og pendulum i stedet for knebøy. Savner du knebøy da? Ja. Jeg kjenner deg jævlig godt. Ja, altså jeg gleder meg til å... Det er noe spesielt med knebøy, altså. Ja, det er det. Jeg liker den øvelsen veldig godt, faktisk. Ja, full forståelse. Ja. Og benkpress, men jeg synes det er morsomt å trene benkpress, da. Men med kutta ut det, så... Jeg har jo på en måte... Før Silje begynte å coache meg, da, så satte jeg meg noen sånne mål i forhold til hva jeg skal klare i benkpress, og hva jeg skal klare i markløft og knebøy og sånn. Og bare har liksom over tid da, bare lagt på litt og litt mer vekt for... ikke kanskje hver uke, men sånn at jeg har hatt en progresjon. Og så jeg klarte faktisk å nå nesten alle de målene jeg satte med. For mange ulike øvelser da. Så det var jo veldig gøy. Og så begynte jeg å få veldig vondt i ryggen, så da var det sånn, nå er det greit. Nå er det nok. Ja, nå er det nok. Hva er passion i bøy og benk og mark da? I knebøy så har jeg tatt 5 reps på 135 kilo. Og i markløft har jeg tatt 8 reps på 160 kilo. Det er faen med bra. Også i benkpress har jeg tatt 4 reps på 100 kilo. Ja. Imponerende. Så jeg vet ikke hvor min maks er. Nei. Men... Ja, imponerende vekt er det, altså. Absolutt. Ja. Satan. Så jeg håper jo at det kanskje vil... At det har gjort på... Ryggen min er nok en av mine sterkeste sider på fysikken min. Og jeg tror, altså, jeg hadde ikke kjørt så mye markløft som jeg har gjort, og trent så tungt som jeg har gjort, så er det ikke sikkert jeg hadde hatt den ryggen jeg har nå i dag. Tjukkelsen blir noe helt annet. Ja, og det ser jeg veldig nå når jeg begynner å komme i form, at jeg får... Du ser du på ryggen. Du har de pølsene, ikke sant? Jeg har de pølsene på ryggen, og det er gøy. Ja. Så jeg får at for at jeg har trent ganske hardt da, på trening. Og det, jeg er jo veldig heldig fordi at Dag-Erik begynte jo å hjelpe meg med treningen, og han har pushet meg veldig hardt. Og han har jo... Trener dere sammen? Eller? Nei, vi trener samtidig, men vi trener ikke sammen. Men det er sånn, når han er på trening sammen, så spotter han meg når jeg trenger det. Og spesielt på beinøktene, så er jeg nok vært veldig avhengig av spot. Ellers så blir jeg litt pingle, faktisk.
Så det veldig deilig å ha noen som pushet det. Og han pushet meg. Han pushet meg veldig hardt. Og det hadde jeg nok ikke klart på egen hånd. Så det å ha noen, det å ha noen som bedre enn deg selv, og som pushet det, og som utfordret det, det med har mye å si, altså. I stedet for, sånn kontra da jeg bodde i Valdres, og hadde bare meg selv. Da jeg trodde jeg pushet meg hardt, men når jeg liksom vet hvordan det å pushe seg hardt, så vet jeg jo det at jeg pushet meg ikke hardt da. Det liksom en ting å tro at man går til failure, det noe helt annet å faktisk gjøre det. Ja, ja. Det og i hvert fall da, just når du kjører bein, ikke sant? Ja, så jeg har jo kjørt 4 økter i uka, og det har vært nok. Da jeg har trengt den tiden til å restudere. Ja, det skjønner jeg. Mm. Hvordan trener du? Kjører du speedprogram med et par muskelgrupper hver økt, eller kjører du gjennom hele kroppen flere økter? Nei, jeg har to beinøkter og 2 overkroppsøkter, pull og push. Ja. Ja. Mm. Så det fungerer egentlig veldig bra. Mm. Ja, det gjør det. Så, og 4 økter, det holder. Ja. Mm. Ja, ja, uten tvil, for jeg regner med at du går til failure også. Ja, jeg prøver, jeg gjør det. Ja. Jeg har ikke så mye å gi når jeg ferdig. På, ikke noe reps i reserve her? Nei. Det sånn når jeg har kjørt, i hvert fall de store øvelsene, hack og pendulum, altså egentlig typ nesten alle øvelser da. Men spesielt de store som går veldig på nervesystemet, ikke sant? Altså det har vært økter der jeg nesten har begynt å grine, fordi at kroppen bare helt kjørt, og nervesystemet mitt bare helt sånn der, liksom. Og da, det er en veldig god følelse, egentlig. Men da vet den at den har tatt i, da. Mm. Merker du noe nå på prep at det vanskeligere å ha de tunge bagene? Ja, det en ting jeg har begynt å merke at... Begynner nå, tenker jeg. Det har jeg begynt å merke at jeg klarer ikke å pushe... Jeg har jo pushet 160 kilo i hacken. Jeg klarer ikke det nå. Men jeg prøver så godt det lar seg gjøre å holde på den styrka mi, men det... Men jeg har gått ned en del kilo på de fleste øvelser, altså, jeg merker det. Kjører du mye cardio, eller? Jeg har 20 minutter på treningsdager. Også, ja, det er ikke sikkert. Nei, det er ikke. Da har du mye å gå på der, med andre ord. Ja, jeg har det. Og så har vi minst 10.000 skritt om dagen. Ja, ja, det er ikke sant. Så det er veldig overkommelig. Ja, ja. Også, ja, det er ikke noe sånt. Ja. Vi har ikke det, så vi har jo fortsatt det kortet å spille på utover. Mer cardio og mer skritt. Mm. Ja, kanskje heller eventuelt å øke der i stedet for å dra ned på mat og sånt. Ja, mye heller det. Ja. Og så er det med søvn og sånn. Er det sånn at det er vanskelig å sove fordi du er sulten, eller går det greit? Altså, den søvnen min med, den har vært dårlig det siste, altså. Men om det kommer av at jeg har et lite mat, det vet jeg ikke. Men jeg har søvet ganske dårlig de siste par månedene, faktisk. Det er sånn, jeg tracker jo søvnen min på klokka, og jeg kan jo søve 7 timer, men... kvaliteten er dårlig. Så det... Våkner du og flyr på do et par ganger? Ja, jeg må alltid på do, ja, i hvert fall en gang om natta. Mm. Så jeg vil jo ikke akkurat tro at den blir bedre og bedre. Er det helt normalt? Noen merker sover skikkelig godt uansett, men det vanlige er at du får dårligere og dårligere søvn. Ja, ikke sant. Jo bedre form du kommer i. Ja, så det må jeg jo bare stå i. Ja. Ja. Det skal bli veldig, veldig spennende å se. Jeg gleder meg. Ja, jeg gleder meg veldig hjemme. Jeg er veldig spent. Det blir veldig morsomt. Ja. Jeg håper det blir bra. Mm. Det har jeg ikke noe tvil om. Nei. Uansett, Marit, masse yes. Lykke til nå. Tusen takk. Tusen takk. Jeg skal gjøre det. Jeg skal gjøre mitt beste. Denne episoden er sponset av The Shock Factor, som uten konkurranse lager Norges råeste tøy for alle oss gymrotter. Med kule design, perfekt passform og deilig stoff, er det veldig vanskelig å ikke digge Shock Factor sine kolleksjoner. I tillegg er det knallgod kvalitet til meget konkurransedyktige priser.
Om du er ute etter oversized og pump covers, da er old school eller graphic-kolleksjonene noe for deg, med mengder av kule design å velge mellom. For deg som vil ha noe lett og behagelig treningstøy, så er performance-kolleksjonen et selvsagt valg. Så ta turen innom shockfactor.com og bestill dine favoritter. Husk da å bruke koden GYMBROS når du sjekker ut, så får du 10% avslag på prisen. Altså koden GYMBROS gir deg 10% avslag på prisen hos shockfactor.com. Amandus? Ja. Full av season? Ja. Hva er planen fremover? Har du sett det liksom, da skal jeg konkurrere neste gang? Det blir jo høsten 25 da. Satser på å gå over til NPC. Ok, du gjorde debuten nå i FBB, og når du er ferdig med det, nå er det NPC som... Ja, nå er proffkortet som er neste. Du har satt målet klart. Hovedmålet. Du debuterte, var det nå i... Ja, det var i høstes du debuterte, ikke sant? Ja, 23. 23, ja. Ikke sant. Og så var det? Det var moro, det. Prøve noe nytt nå. Ja. Falt jeg egentlig litt elsk i sporten. Hvor lenge har du trent? Jeg har jo egentlig trent hele livet. Jeg har jo alltid drivet med sykling og turen og sånne type ting. Men selve styrke begynte jeg vel med i 10. klasse. Så bare røre og styre om hobbytrening. Cirka 10 år siden da, ish. Ja, så det er vel de siste 2-3 årene som jeg har vært seriøs. Alt annet har bare vært røring egentlig. Ja. Og hva mener du med seriøs? At du har hatt en coach, eller at du på en måte har vært mer nøye med... Ja, skikkelig struktur da. Ja. Før var det bare, vi trente litt da, og så festet vi litt, og så trente vi litt, og så... Okay. Nå er det ingenting, nå er det bare trene, spise, sove. Ok, så nå er det sånn, du lever bygging, eller hva man skal si? Ja, ingen. Ingen festing i det hele tatt? Nei, finnes ikke. Bare spise, trener og sove? Ja, det er vel egentlig det, jeg er med dama og bikkja. Det er ikke stort annet. Nei, jeg trenger ikke så mye mer i livet enn det. Kos meg. Ja, ikke sant. Kunne gjerne vært litt mindre mat bare, men ja. Bortsett fra det, så er det greit. Hvor høyt ligger du nå da? Det er jo 3-800% rent, og så er det totalt da, på 4-5 cirka. Ja. Nå er det nok for den lille kroppen min. Ja, ja. Hvor mye veier du nå? 86-87. På hvor høy er du? 1,63. Ja. Så ikke så svære kanskje. Det, nei, ikke sant. Jeg blir litt over grensa på kortvokst. Ja, fy fader. Hvor mye veier du når du begynte å trene? 10. klasse veier det vel 60 kilo, tror jeg. Ikke en stort mer i hvert fall. Du har bygd noen kilo da. Ja, det begynner å bli noen. Du debuterte som sagt i høstes, og hvordan var opplevelsen med det? Var det gøy å stå på scenen? Likte du å stå på scenen? Det var gøy, men jeg stresset noe jævlig. Nervøs, eller? Ja, det kan jeg si. Det var jeg. Sånn så du nesten blacket ut, eller? Nei, det var ikke så ille. Husker du noe av det? Ja, jeg husker alt. Det var egentlig mest der. Jeg visste ikke hva som skjedde. Jeg sto der mellom backstage, og så ble vi kastet ut, så visste jeg liksom... Jeg visste ikke hva som skjedde, hva jeg skulle til. Så var det bare rett ut, altså, med pose og... Så, men bortsett fra det, så var det gøy. Ja. Posering er jo en ting som du sikkert fikk snakke om også, at det må du trene på. Ja, men det mange ikke vet, for at... egentlig så ble alt på sparket, for jeg og coachen tenkte, nå er du junior siste året. Så det var så sa du sånn, 4 uker til Sandefjord. Så jeg preppet jo alt på 4 uker. Så jeg hadde 4 uker prep, ja. Såpass, ja. Og da var det de 4 ukene som du omtrent lærte deg poseringen også, da? Ja, det var da jeg lærte meg å posere og alt, egentlig. Oh, så alt ble bare på sparket. For okay, jeg rekker jo å prøve junior, altså. Da kjenner jeg litt mer. For det var jo også, eller en ting som jeg så da, som jeg ønsker, det var liksom bare, faen, han skulle vært i litt bedre form, ikke sant? For du har jo liksom strukturen, du har massen, du har liksom alt, bare du mangler opp på formen, men klart, og du har hatt 4 uker på deg. Ja, det var 6 uker totalt da til NM, så det... I helvete, ja da... Det er ikke så mange som vet. Nei, det... Du måtte rekke junioren, så da... Da må jeg si at den pakken du leverte var jævlig bra. Ja, takk for det. Yes. Men det blir noe annet neste gang, regner jeg med. Nå er det 12-14 uker på prep.
Det fortsatte han Nilsson coachet, eller? Ja, så litt hjelp på Tommy. Ja. Styrer han da alt av trening og kosthold og allting, eller? Egentlig så sitter vi og tar oss og prater og snakker sammen og blir enige sammen, egentlig. Hva jeg trener, hva jeg skal spise. Så som han sier da, du kjenner kroppen din bedre enn noen andre. Så da lager vi egentlig en plan sammen, og så tar vi noen formsjekker og møtes og snakker på telefon og sånn, egentlig. Trener du alene, eller har du noen... Ja, trener alene. Trener alene. Foretrekker det også, eller? Ja, og nei. Hovedsakelig, 80% er greit, men den siste lille ekstra pushen skulle jeg gjerne hatt innimellom. Så bortsett fra det, så liker jeg bare å ta på headset og koble verden ut. Til det. Veldig enkelt. Hvordan ser treningsopplegget ut nå? Mandag er bryst og legger. Også litt grann side for å få en ekstra der. Så tirsdag er rygg og biceps og mage. Onsdag er leg day. Torsdag er skuldre. Og magen blir det vel. Og fredag er armer. Ja, så en femsplitt rett og slett. Ja. Du sa du har litt skuldre også på mandag, så du? Ja. Litt utsida. Er det noe dere fokuserer ekstra på, eller? Nei, ikke noe sånn hovedsakelig. Jeg er ganske så jevn. Men alltid kjekt å ha litt ekstra. Ja, kan aldri få for mye skuldre, ikke sant? Det er jo hamstring, pleier jeg å prøve å kaste inn to ganger. Ja, riktig. Er noen muskelgrupper du har merkt at du har enklere for å bygge, liksom? Som du kanskje ikke må fokusere så jævla mye på, som liksom det kommer seg uansett. Liksom. Arma trener jeg nesten, det har jeg trent jeg nesten ikke det hele tatt før. Det er vel noe jeg har begynt å trene av unnarme, jeg har aldri trent. Litt sånn Lee Priest-gener, det. Ja, vi er samme høyde, så. Ja, ikke sant? Det er vel egentlig bein og rygg er noe som jeg føler kommer jævla fort av seg selv. Jeg har jo kneskade, så der trener jeg ikke sånn som jeg vil, fått pusha dem like hardt som jeg vil, men de vokser like greit. Så, ja. Så beina er vel egentlig noe av det som vokser ganske greit. Legger derimot er en krig. Ja, det vet jeg alt om. Velkommen i klubben. Ja, fy faen. Kneskade, sa du, hva slags kneskade? Hva jeg fikk vel noen væske i knæra. Jeg trente bein to ganger i uka, så gikk jeg litt vel opp i vekt. Jeg gikk jo på en måned, så gikk jeg fra 3,50 til 5,50 i beinpress. Kjørte det to ganger i uka i noen måneder, så da tok jeg knæra. Ja, og det sliter du med fortsatt med? Det er vel... Ja, nå har jeg ikke vondt i dem. Men jeg kjenner så fort jeg kaster på litt, så jeg kjørte vel en 3,50 nå. I beinpress her om dagen. Da, jeg pusher det fint, men så fort beina begynner å bli slitne, så begynner knæret å skjelve. Riktig. Så da får jeg ikke pusha. Jeg kunne klart en 5 reps ekstra, men jeg gambler ikke på knæret. Nei. Så låret takler det, men ikke knæret. Nei, jeg skjønner. Men er det enkelte øvelser som du må unngå å kjøre helt? Knebøy. Det kjører jeg ikke, det er helt tatt. Bein er egentlig bare beinpress og hackskott, det er vel egentlig det. Det eneste du kjører. Så litt utfall innmellom. Ja. Det er vel egentlig den eneste pressøvelse, og så leg extension og bakside lår sittende og liggende. Det er vel hovedsakelig det, og så abductor da. Ja. Det er vel egentlig det jeg trener. Ja. Ja. Det er ikke så lange beinøvelsene egentlig. Ja. Det ser ut som beina kommer seg bra i hvert fall. Ja, man har eksplodert til. Ja, NPC sier du, og høsten 2025, det vil si litt over et år igjen. Et år til på bulk. Hvilken, er det noen vektklass? Hvordan er det i NPC? Det er... Det er jeg ikke sikker på. Hva er vektklassen av det? Det er jeg faktisk ikke sikker på. Jeg har ikke sjekket opp, jeg. Eller har de andre styr, det er for meg. Men det er jo for så vidt ikke så interessant. Det er jo egentlig bare å komme inn i den formen du kommer i. Så... Ja, rett mål er det å legge på meg så mye som mulig, og så kjøre en dritt hard prep nå. Det er målet. Ja. Men blir... For du er jo off-season nå, og du er i relativt god form, synes jeg, til å være liksom ordentlig off-season. Men er du en sånn person, du blir liksom ikke fight på en måte? Nei, jeg har aldri vært lubben eller fight. Det går ikke, tror jeg. Nei. Uansett hvor mye jeg spiser, da tror jeg ikke det går. Nei, ikke sant. For det er en veldig fin off-season form du har nå. For det trenger liksom ikke den superharde preppen for å komme i form, ikke sant? Nei, det er sant. Jeg har vel en rundt kanskje 10-15% eller noe. Ja, noenstans det. Ja.
Men posering en ting som du øver mye på, har jeg skjønt. Ja, det øver mye på nå, ja. Det er kunst, det. Ja. Ja, for det som Heidi sa i sted, det er liksom... Det du... Eller det er jo man må skape en illusion på scenen, ikke sant? Og man kan jo være verdens beste bygger, men om du ikke klarer å vise det frem, så... Det er jo... Bodybuilding er jo å vise seg frem. Ja. Det er jo hele greia. Det er nettopp det. Hvis du kan få plutselig liten justering, og så får du 5 centimeter mer, så er det natt og dag. Ja, så bare den sidechesten min i sted. Fy faen, du vokste med den lille justeringen der. Det er to nesten like gode, da. Så er det han ene som er bedre på å posere. Nettopp. Han første. Nettopp. Det er greit å ha alt på plass, da. Ja. Tape på en liten justering, liksom, det er kjipt. Ja, det er... Og det er jo bedre å øve posering nå, når du har energi, enn å begynne... Helt klart. Ikke sant? Sliter noe jævlig på prøv. Ganske rørende. Men de 4 ukene du hadde da før Sandefjord Open da, i høstes, var det liksom beinhard? Det var 2 timer stairmaster hver dag, 1 time styrke og leve på torsk og asparagus. Det var ikke noe gøy. Men det var jævlig gøy å se seg i speilet, for du så forskjell for hver dag. Ja. Hvor mye klarte du å gå ned på de ukene der? Jeg tror jeg gikk noe 12 kilo. 12 kilo på 4 uker? Jeg tror det var noe 12 kilo, cirka. Det var vel mellom 10 og 12. Og så til NM, tror jeg. 14 gikk ned totalt til NM, tror jeg. Med vesten og alt veske og alt jeg kutta, da. Men jeg tror det var det jeg gikk ned. Så... Da ble jeg ganske hard prep. Fy faen! Men da kjørte du hardt også. Ja. Den blir ikke noe mindre hard den preppen her nå, men den blir lengre, så det blir ikke, ikke litt sant. Mildere for kroppen da. Ja. Jeg merket det på slutten, ble jeg ganske røret den siste uka. Reiste seg opp av sofaen og skulle på do, bare reiste jeg meg og da skulle jeg ikke. Ja, helt fjern, ikke sant? Dama, det var ikke skrot, det var ikke kokeplate. Jeg bare, jo, det har jeg vel. Nei, det har du ikke. Du har vel ikke hatt så jævla godt trykk på trening heller? Nei. Det fantes ikke bump. Jeg fikk jo sjokk når jeg preppet opp dagen før, eller karba opp. Ja. Satt og puste sushi. Plutselig bare så jeg bare blodet og alt bare spruta. Er det sånn det ser ut? Ja, helt sjukt. Og da har jeg lært meg hva den oppkarbingen har å si. Ja. Dag og natt. Ja. Flat som en pannekake da, så bare bum. Ja, så jeg lærte ganske mye på de 6 ukene da. Mm. Ja, for det var egentlig første gangen du var på en ordentlig prep, eller? Ja, jeg har aldri prep. Aldri vært på det før. Jeg har bare vært i sånn her form 10%, 8-10 hele tiden. Ja, ja, ikke sant. Ja. Det skal bli jævlig gøy å se når du blir ordentlig rippet, og som det ser ut da. Ja, det kommer en ny pakke nå. Ja, det tviler jeg. Tyngre og mye hardere pakke. Ja. Men det har alltid vært bygging, eller rettere sagt, et bedre spørsmål. Når var første gang du hadde lyst til å konkurrere? Eller når... Har du tenkt tanken lenge, og... Det har vært å sette, ja, liksom... Fra jeg begynte å trene, da, så var det jo Jeff Seid og alle de der... modellgreiene jeg begynte å se opp til, og se litt på How to Get Sixpack på YouTube. Ja. Og så begynte det bare oppover og mer, og så bare tok det helt av. Så det er vel siste året som selve byggingen har vært det som har vært nummer én, da. Mm. Før det så var det liksom... Jeg følte meg på Bumstead en del også, men nå ser jeg ikke på det. Nå ser jeg bare på Dorian Yates og Lee Best og Ronnie Coleman og alle de der. Det er liksom det eneste jeg følger med på. Står opp og lager meg mat, og så er jeg rett på YouTube og sitter og spiser og ser på Dorian Yates, og så lader opp til trening. Ja, du liker den old school... Ja, jeg elsker det. Det beste som er. Og hardcore. Er Bumstead og Classic Fysik, det tror jeg ikke er noe for deg nå. Nei. Jeg tror ikke du hadde klart vekt der. Nei, jeg fikk jo ikke lov. Jeg skulle egentlig stille nå på Sandefjord, skulle jeg egentlig stille i Classic også, men jeg var for tom, tydeligvis. Ja. Jeg fikk klar beskjed av Harald, men jeg bare glemte. Ja. Ja, du har ikke helt strukturen der, synes jeg. Nei, litt for lav. Ja. Blir litt for kompakt. Men Åsen, er liksom, du har bare lyst til å bli så stor som mulig, liksom... Ja, så stor som mulig, men jeg har lyst til å ha de fine linjene. Ha linjene på klart. Jeg vil ikke bli fyldig av X-shapen da. Nei, skjønner. Så det blir, vi har snakket litt om 2-12. Ja, jeg skulle ikke hatt å si det. For det er jo 86,2 er vel grensa der, også 1,63 da. 96,2. Ja, 96 er det. Det er ganske... Så du har litt på. For fylt også da. Steinhard på 1,63 og ja, fy faen, 96 da. På scenen. Det er massivt. Da har jeg en høydefordel der, for første gang i livet. Det er massivt.
Jag tror Samir tror det vet du om det. Ja, han är väl på din höjd tror jag. Det är jag inte säker på. Jag tror han är omtrent sådär. Han inte är så hög. Och han nu gick han ju I tomvikt. Ja, inte sant. Ja. Så det är det som är målet då. Ja. Men man kan inte starta där bygging tar tid. Ja. Det är väldigt enkelt det tar tid. Och du är ju inte så gammal, hur gammal är du? 24. Ja, inte sant. Du har god tid foran deg. Ja, jeg tar det som det kommer. Gjør det best ut av det, du får ikke gjort noe mer enn det. Men jævlig lurt av deg å ha coach nå hele veien, tror jeg. Ja, ja vi det som en storebror for meg. Så. Vi har jo kontakt hele tiden, uansett. Ja, ikke sant. Hvor du trener? På... Gladiator I Holmstrand. Du trener deg, ja. Jeg trener deg, bra gym. Ja, ja. Jeg bor I Holmstrand. Ikke sant. Født og oppvokst I Holmstrand. Jeg gleder meg å se deg på scenen. Det skal bli gøy å se. Blir det en ny pakke I hvert fall. Ja, det tviler jeg ikke på. Det tviler jeg ikke på et sekund. Jeg har lagt ganske detaljert plan. Det blir gøy å se. Du får et stort lykke til nå fremover. Jo, tusen takk. Snakkes vi. Det gjør vi.